I disse dager går det en stadig strøm av tjell nordover langs kysten. Flokk på flokk av fugl som søker hjemover mot rugestedene, enda så tidlig der på året. I lange bølgende bånd, eller i litt uregelmessige ploger, eller i mer kompakte flokker, drar fuglene snart lavt over sjøen, snart høyt opp i luften, alt etter vær og vindforhold. De som først har nådd hjem, sitter og hviler ut etter turen, på strender og skjær og holmer, gjerne på toppen av en knaus eller på en stor stein i strandkanten, med god utsikt. Og mens fuglene plukker krepsdyr og snegler i tarebeltet eller på sanden, kan de se nye flokker fly over og forbi til enda nordligere rugeplasser. Tjellen er en karakterfugl langs hele kysten, og den hører til de tidlige trekkfuglene her. I begynnelsen av mars kan du vente de første, kanskje til og med i februar. Trekket går fort. Om de første fuglene ses i begynnelsen av mars ved sørspissen av landet, kan de være å finne opp etter Agderkysten, Telemark og rundt Oslofjorden bare få dager senere, og innen midten av måneden er fuglene på plass langs hele Vestlandet og på det meste av Nordlandskysten. Bare til de aller nordligste og østligste deler, Troms og Finnmark, kommer de senere, i slutten av mars eller endog i april. Og rimelig nok, for veien hit er jo ekstra lang, og våren kommer senere. Nå har ikke tjellen så lang vei hjem fra vinterkvarterene, og det er vel også derfor den er så tidlig tilbake. Den overvintrer fra Jylland til Vest-Frankrike. Ja, vi kan finne overvintrende tjell på norskekysten også, både i sør og i nord, men oftest er det bare en eller to fugl om gangen. Det åpne, isfrie havvannet her gir dem mat selv i den mørke årstiden. Men kaldt og surt må det jo være for en fugl som vasser i vannkanten, mens snøen ligger like innenfor. Så det er forståelig at tjellen jubler når våren kommer med sol og varme. Tjellen er omtrent så stor som en ringdue eller fiskemåke, og svart og hvit av farge. På svensk og dansk kalles den strandskate eller strandskjære, fordi den har de samme svarte og hvite fargene som skjæra har. Når tjellen flyr, ser vi tydelig det store hvite vingebåndet og det hvite på bakryggen og haleroten. Nebbet er rett og langt og gulig rødt av farge. Det er nokså sammentrykt fra sidene, og solid og kraftig bygget, i stil med fuglen for øvrig. Tjellen bruker nebbet til å grave med i sand og grus og tare når den leter etter smådyr her, og den kan til og med åpne muslingskall med det. Den stikker da nebbet inn mellom skallene og klipper over lukkemuskelen, eller den hugger skallfestet over. Den kan åpne skjell, for eksempel østers, av størrelse opp til en 6-7 centimeter. Reiret sitt legger tjellen på bakken, helst på grus og sand, slik at vernefargen på de lyse flekkete eggene gjør at disse går nesten i ett med underlaget. Og der er de vanskelig å se. Tjellen samler både grus og skallbiter i reirgropen, men den bygger ikke noe egentlig reir for de tre eggene. Iblant kan det nok verpe på grasbunn, ren grasbunn til og med, og da er så visst vernefargen ikke noe beskyttelse lenger, for da lyser eggene på lang avstand. Allerede før parene har spredt seg om våren, tar de til med det vi kaller vårspillet. Med triller og fløyt løper fuglene etter hverandre på berget eller på sandstranden, avbrutt av en vill og yr flukt, tre og fire og fem fugl i susende jag etter hverandre, høyt oppe under den vårblå himmelen. Og det er en musikk som alle vi ved kysten kjenner og setter pris på.